Okkupasjonsmakta, inntrengerne, tyskerne vi ikke ønsket, var så naive, men så brutale at de trodde at de kunne knekke den faglige bevegelse og eksekvere to av de ledende tillitsmenn i LO. Og på den måten tvinge LO og medlemmene til taushet, basert på frykt. Vi vet de ikke lykkes med den gang, men på andre måter er det stadig forsøk i disse dager krefter på arbeidsgiversida for å svekke arbeidsfolk. Vi har i de seneste dager opplevd at bedrift på Jevnaker nekter de ansatte å inngå tariffavtalen i 2010. Arbeid for alle er alltid en av hovedparolene i Norge på denne arbeidernes internasjonale kamp- og solidaritetsdag. Igjen vil kanskje noen sukke som har opplevd konjunkturbølger skylde opp og ned noen ganger. Men arbeid for alle vil alltid være helt sentral for arbeiderbevegelsen, fordi arbeid er så avgjørende. Du ser ikke et vel utviklet samfunn uten høy sysselsetting. En kan ikke tenke seg et normalt fungerende samfunn med høy velstand og velferdsnivå basert på arbeidet til noen ganske få. Høy velferd er betinget av at mange bidrar. Arbeid bekjemper fattigdom. Høy fattigdom og lav sysselsetting hører løselig sammen. Arbeid betyr at vi i positiv forstand bruker den viktigste av alle ressurser, nemlig menneskets evner og krefter. Arbeid betyr at den enkelte får inntekt og selvrespekt og større muligheter til personlig og sosial utvikling. Arbeid til alle er den viktigste saken for oss. Den som går inn på DNAs hjemmesider finner dette temaet øverst på side 1. Det har alltid vært viktig. Fra etableringen av partiet i Arendal 1887. Vi i den sosialdemokratiske arbeiderbevegelsen vil gjøre arbeidslivet stadig mer inkluderende og menneskevennlig, fritt for useriøsitet og sosial dumping. Vi må skape for å kunne dele. Derfor er en aktiv næringspolitikk som sikrer arbeidsplasser og verdiskapning nødvendig for å sikre gode velferdstjenester til alle. Lykkelig er de samfunn som er samfunnsbevisste, fagorganiserte og fagorganisasjoner. Lykkelig er de samfunn som har en fagbevegelse med perspektiv og interesse utover sine egne yrkesaktive medlemmer. Også dette viser samfunnsansvaret. Sosialdemokratiet, venstresida, sin historiske oppgave har nettopp vært å skape tenkning, holdninger og samfunn med plass til og rom for alle. Det er en oppgave viktigere noen gang, og vi kan bare lykkes sammen. Likegyldighet fører til at noen faller utenfor. Det finnes mennesker, medmennesker som føler seg som tapere. Vår oppgave er å gjøre også dem til vinnere. Vi har skapt vinnere den dagen de som føler seg som tapere overlever, opplever at samfunnet er preget av frihet, at samfunnet er preget av likhet, at samfunnet er preget av solidaritet. Vi har skapt vinnere den dagen de som føler seg som tapere opplever at de får brukt sine evner i lek, skole, arbeidsliv og fellesskap. Jeg skal begynne den dagen de som føler seg som tapere opplever at de føler menneskeverd selv annerledes enn flertallet. For vi vil alle vinne i et samfunn der alle, uansett evner, uansett fysisk og psykisk helse, uansett legning, uansett rase, er like mye verdt. I lokale saker så har jeg da, som man forstår, en daglig gjennomgang av TEA. Før fikk jeg også Biden, men de liker ikke så bra med det. Jeg opplevde i dag at jeg fikk høre et musikkorps, nabokorps vil jeg tro, som de ble fortalt meg spilte under Menstadslag i 1931. Og det ga meg tanker om at da jeg for noen år siden var advokat for en fotograf i nettopp Biden, så opplevde jo han etter en konflikt på arbeidsplassen at politiet kom og hentet han og arresterte han. Og det var da jeg sa i tingretten med Solskjerm Ytterland, som vi står ikke på noen fangruppe, noen av oss, hver av oss. Og jeg sa til at det var første gang jeg hadde hørt om at det ble brukt politi og statsmakt mot arbeidstagere i sin Menstadslag. Den sammenlignen likte solskriveren dårlig. Men den var reell. Pågrepet på arbeidsplassen følger en konflikt. Politiet brukt. Arbeidsgiverforeningen, eller Arbeidsgiverforeningen heter gamle dag, NHU nå, som også har skiftet presidenten nylig. De tok det ikke innover seg, det vi sa. Lokale saker i Brevikstrømmen, og jeg mener hvite, ferdig utgjort til et skip av Panama-klasse kan seile trygt til Herøya. Moderne jernbane mellom Skien og Oslo, via Porsken og Vestfold, rykker stadig nærmere. Vedtak om start i 2011 er jernbaneverket klar for. Så har jeg lært meg en Eidanger-parsellen nå, ellers blir Jens gå, et slagord. Jeg ble litt paff da jeg fikk høre om den, men det skal altså være slik at meningen er at Jens må gå til fots mellom Larvik og Porsgrunn, om ikke banen kommer. Er det forstått riktig? Ja. LO i Grenland, fagorganisasjonene, har vært bevisste på
Og i går kunne vi lese at det var oppnådd enighet om drift av Bratsbergbanen. Jeg snakket med Jan Grini i morges, og han sa da man tatt ut et par paroler som gikk på det man fortsatt trodde man skulle kjempe for. Men regjeringen må følge opp ytterligere av sine formuleringer i Soria Moria, hvor det fremgår at det i fremtiden skal bli økt statlig kjøp av jernbanetjenester. Arbeidet med å få ny vei forbi Hallevannet fra Larvik til Telemark grense er i gang, og ruller videre gjennom Bamble i tett rekkefølge. Høres dette ut som en skryteliste? Var spørsmålet, og svaret ja. Men det kommer mer. Det er et aktivt samfunn, et aktivt miljø innenfor fagbevegelse og politisk aktivitet her i distriktet. Så det er for mitt håp om at det regjerende regime som for tiden er her, blir kortvarig. Det er viktig på dager som dette å minne hverandre om at det nytter. Jeg deler innleders bekymring over manglende aktivitet. Når jeg ser på forsamlingen her, så blir ikke det jeg skal si så lurt her likevel, men jeg får nedkommet på det arrangementet på Hansen og Vikstrøm på 1. mai. Så er det slik at jeg med mine nå nylig 57 år, det trodde vi ikke, ikke sant? Men da trekker jeg snittalderen brått og dramatisk ned. Det er en forgubbing i systemet, og det er en utfordring for alle som vil noe med demokrati. Et levende demokrati er viktig for alle systemer. Det må ikke bli slik at det er losjene som gjentar makten. Stadig flere mennesker lever i demokrati. Gjennom vaksinasjonsprogram vil stadig flere barn overleve og ha sjanser til å leve et friskt liv. Ønsket om fred er sterkt, og i samfunnet der ute så er det stadig flere som krever at FN må inn med fredsbevarende styrker, og i flere områder. Vi må ha håp til fremtiden. Håp om forandring, og vi kjenner alle igjen change. Det som skjedde med en nå farget president i USA, er jo sjelsettende for hele verden. Han feirer først ned det etablerte maktapparatet i det demokratiske partiet, der det tok flertallet i USA, til en knusende seier. Som min gode venn Torbjørn Jagland skrev i en mail til meg i går, det gledeligste for meg er at nå er avtalen mellom Russland og Norge om delingen i Barentshavet. Det føyer seg inn i det nye mønstret av samarbeid og løsning av problemet gjennom folkerettslige avtaler som igjen er blitt moderne etter fredsprinsvinner Obama startet omleggen av amerikanske politikken. Slik taler en av våre ledende statsmenn, en av våre store statsmenn, som også har fått oppleve motgang og urettferdig kritikk. Det norske folk lever lenger enn de fleste, er friskere enn de fleste og mer optimistisk enn de fleste. Det er viktig at vi holder fast ved det optimistiske, samfunnsbyggende, det positive, mulighetene er uendelige, og la oss bruke dem sammen. Jeg har i senere år tatt kontakt med våre tillitsvalgte og pålagt dem å gi noen hilsener til forsamlingene der jeg er. I år har jeg to fra Torbjørn Jagland. Min hilsen kan være økonomisk krise, rammer alltid de som er minst. Først og fremst, derfor er solidaritet og styring like viktig som før. Og så har jeg en morsomhet fra Torbjørn. Atter kom våren og bjørnen ut av hiet, gned seg i øynene og sa for dette takker jeg partiet. Torbjørn Jagland, finanskrisen viser at arbeiderbevegelsen alltid har rett i at kapitalen må holdes i hjørnet, ellers spiser den seg selv opp og ødelegger for fellesskap. Så har jeg fra statsministeren. Jeg er glad for å kunne hilse alle dere som feirer 1. mai i Telemark. Dette er en viktig dag for å markere at vi ønsker en samfunnsutvikling bygget på solidaritet og rettferdighet. Flertallsregjeringen har forandret Norge på viktige områder, men Norge kan bli enda bedre. Vi vil videre. Jeg ber dere være med og sikre at våre ideer skal prege utviklingen også de kommende 4 årene. Gratulerer med dagen, Jens Stoltenberg. Lykke til med de mange viktige oppgavene både dere lokalt og vi alle i landet står overfor. Seieren følger våre faner. Det synger vi. Det tror vi på. Lykke til, kamerater. Lykke til med dagen. Lykke til med morgendagen. Lykke til med fremtiden her i Bamble. Takk for at jeg fikk komme. Ha en fortsatt god 1. mai-feiring.